Denne videoen tar for seg kapittel 2 i boka, og det har fått tittelen da «Hva er digitalt?». Så vi skal se litt på hva som er digitale systemer og hvordan slike systemer er bygd opp. Vi kan si at digitale systemer dem blir det stadig flere av, og utviklingen da går for fullt hvordan vi kan bruke dette her. Men for det om vi har digitalisert noe, så vil det stadig da være en forbedring og en endring på dette her fremover. Ting som før var analoge, blir gjerne da overført til digitale systemer. Eksempler på slike ting det kan være en gammel kassettspiller eller en platespiller som var analogt, og som blir da overført nå til analoge avspillingssystemer. Men andre eksempler er jo digitalkamera. Digitalkamera har vi jo puttet inn nå ofte i en mobiltelefon. Vi har digital TV. Det er vel ikke så mange som har den gode gammeldagse tjukk-TV-en lenger, men fått opp en flatt TV som er digitalisert for fullt. Vi har også digitale lydformater som gjør at vi kan oppbevare store mengder musikk på små enheter som vi kan spille av lyd på. Vi har digitale telefoner som jeg var litt innom i stad, mobiltelefoner, men det er også de hjemmetelefonene som er digitaliserte, som er da bygd opp på en annen måte. Gjerne med taster hvor vi bare slår inn tallene, i stedet for å vri på dreieskiver som det var i gamle dager. Speedometrene i biler har også blitt da digitale nå, for om det også finnes analoge systemer for dette her, dersom du har en moped eller scooter, så er det gjerne en vanlig sånn analogt overføring, hvor det er da en vaier som overfører hastigheten på hjulet opp til speedometer og dreieskiva som viser det her. Mens biler som har digitale speedometer, der vises jo da hastigheten du kjører i bare med tall i et digitalt display. Vi har også digitale spillkonsoler i dag, så dersom du har en PlayStation eller en spillemaskinen hjemme, så er det digitale spillkontrollere som styrer kommunikasjonen mellom deg og spillet. Og så har vi da masse digitalstyrte husholdningsartikler nå. Vi har flere og flere smarte kjøleskap kanskje, som har digital styring av temperatur. Men det finnes også da systemer etter hvert som du kan skanne når du legger inn varene dine, og så kan du da styre med telefonen fra jobb og få en oversikt over hva du har i kjøleskapet. Dette kan hjelpe deg med å gjøre innkjøp når du skal hjem fra jobb. Men det finnes altså masse sånne digitale systemer. Det som kjennetegner digitale systemer er at de overfører informasjon eller data da ved hjelp av tall. Det brukes det som kalles for det binære tallsystemet, som kun da består av to tall, og det er tallet 0 og tallet 1. Eller vi sier ofte at det er strøm av og på, men bryter som slås av og på. Dersom vi sammenligner et digitalsystem med et analogt system, så kan vi si at et analogt system det overfører da samme datamengden eller informasjon gjennom da kontinuerlig variable verdier. Et eksempel på det er jo da en god gammeldags LP-plate som har mange riller. I disse rillene så er det bølger eller høydeforskjeller. Og dersom man bruker da en stift for å lese av dette, så koder den disse bølgene om da til lydbølger og gir da lyd ut på høyttalerne. Så spørsmålet, hvorfor i alle dager bruker vi digitalt utstyr, eller hvorfor har vi denne overgangen til digitalt systemer? Vi skal se litt på fordelen med å bruke sånne digitale systemer. Vi kan si at for det første så er det mulighet for å lage avanserte systemer som ville være praktisk umulig å ha utført analog. Da går blant annet på å bygge opp PC-er. Det ville vært helt umulig å lage en PC analogt. Det ville i hvert fall vært en haug med utstyr som skulle til for å få en sånn til å virke. Det er også da mulig for å lage programmerbare systemer, og hvor du kan da endre funksjonaliteten enkelt på et sånt system hvis du gjør om i programmeringen.
Ofte så kjenner vi til at vi må oppdatere PC-en, men vi vet også om at når vi leverer bilen på verksted, så må det oftest gjøre noen oppdateringer i programvaren. Så det kan være ting som påvirker utslipp av eksos, men det kan også være da hvor mye drivstoff bilen bruker. Altså en finner smartere måter å utnytte det digitale utstyret på. Vi har også veldig høy kvalitet på digitalt utstyr. Hvis vi ser på digital lyd, så får vi veldig god kvalitet på den lyden. Dersom vi har gamle plater eller kassettbånd, så blir de slitt etter hvert, og vi får støy på dette her. Mange som har LP-plater er jo plaga med en sånn peisknittring som du hører nesten. Det er akkurat som du, når du spiller en plate, at du hører at det knitrer på peisen hvis du fyrer på peisen. Det er også da mulig for å overføre digital informasjon som lyd og bilder. Det kan da overføres eller kopieres uten at vi taper noe kvalitet. Så en kopi vil være identisk i kvalitet med originalen. Vi krever også mye mindre plass når vi skal lagre og overføre informasjon fra et system til et annet. Dette her med å lagre musikken i MP3-format, så får vi plass til veldig mye musikk som var innpå tidligere i en liten MP3-spiller. Men de fleste av dere bruker kanskje mobilen nå som en musikkavspiller, hvor vi har lagt inn mye MP3 eller MP4-lydfiler. I tillegg så har vi også mulighet for å lagre tilleggsinformasjon både til lyd og bilder. Så alle sånne ekstra data, det kan vi da bruke for å beskrive lyden og bildene. Vi kan legge inn hvilken artist, hvilke navn det er på sangen, kanskje også da når tid dette er spilt inn, og så videre. Vi har også veldig rask tilgang. Hvis vi tenker på oss at vi skal bla fram til en sang på en MP3-spiller, så går det veldig fort. Og der kan vi ha hundrevis av titler og hundrevis av artister. Hvis man tenker seg tilbake til gamle dager, så måtte du gå inn i hylla og bla ut en LP-plate, ta den ut av et cover og sette den på platespilleren for å så også spille av. Så tilgangen til informasjon var mye senere før. Det er allikevel ikke bare fordeler med digitalt utstyr. Vi skal snakke litt her om ulike ulemper også. Dersom vi stoler 100% på et lagringsmedium og har flere tusen bilder på en PC, hvis PC-en blir stjålet eller den blir ødelagt, hvis mister den eller brenner opp eller vannsøl eller hva som helst, så vil kanskje det være umulig å få tak i de dataene som vi hadde lagret på den PC-en. Derfor så er det viktig alltid at vi har reservekopi av viktige data som vi sparer på. En backup. Det er også mer og mer vanlig at vi kan lagre ting også i sky. Og da vil det hele tiden ligge kanskje på ulike PC-er, men vi kan hente ned sånn type data fra hvor i verden vi måtte være. Det kan også være slik at dersom vi har data av en ulik format i forhold til et nytt system, at ikke et nytt system klarer å lese det gamle. Som regel så er det mulighet for å konvertere, altså det betyr at vi kan bruke gamle filsystemer inn i nye PC-er. Men dersom vi har nye filformater og bruker det på gamle PC-er, det kan være verre å gå den veien der. Men altså dette er da ulike programmer som ikke snakker det samme språket som et annet. Og da kan vi ikke umiddelbart ta ting fra en Mac over på en PC. Det kan hende at det krasjer med filformatene. Det kan også være at vi mangler rett og slett et program på en PC som vi har hatt på en annen. Så dersom vi skal ha tegne, for eksempel store tekniske tegninger og har gjort det på en PC, så er det ikke dermed sagt at det er umiddelbart vi virker og vi kan være synlige da på en ny PC. Da må vi ha det samme programmet og programvaren på begge PC-ene. Så det er viktig at dataformatet er lesbart, altså at den kan tolke de informasjonsmengdene som ligger der. På begge typer utstyr.
Vi har også dette her med kopibeskyttelse. Det er jo noe som heter opphavsrett. Det betyr at en musiker som har spilt inn musikk, som skal selge dette her, den vil jo ikke at folk skal bare kopiere det gratis fra den ene til den andre. Men det går også på personer som, eller firmaer som lager dataprogrammer. Så at det ikke lett skal være, slik at det ikke skal være lett å gi en kopi til en venn. Derfor legges det inn da kopibeskyttelser. Og hensikten med dette er jo å sperre at vi deler gratis programvare med hverandre. Det er jo ulovlig. Og det kommer stadig opp saker i mediene hvor en forsøker å hindre folk fra å spre ting gratis. Et eksempel var jo Pirate Bay, som la ut filmer og lydfiler gratis til alle sammen. I dag så ser vi at det kanskje har blitt mer struktur og orden på dette her, gjennom at vi har avtaler, abonnementer på Spotify eller andre type Netflix-tjenester, hvor vi betaler en viss sum i måneden og kan se ulike filmer eller høre ulike musikkfiler så mange ganger vi vil. Da kommer det også penger da til rettighetseierne. Det er ikke sjelden at det oppstår programvarefeil. Så når ting er programmert, så kan det være mangel på dette her, som gjør at programmet ikke fungerer som det skal. Og da kan det i verste fall hende at det hele systemene stopper opp. Men som jeg var inne på i stad, så går det an ofte da også oppdatere slike programmer. Litt om ulike digitale begreper. Altså, vi snakker om lagringskapasitet på PC-en eller på telefon eller hva som helst. Og vi måler dette her gjerne i megabyte, gigabyte eller terabyte. Jeg har tidligere sagt at digitale systemer jobber med binære tall, altså nullere og enere. Og hvor ett tall kalles da for én bit. Det er veldig vanlig å gruppere flere bit i grupper på åtte forskjellige tall. Og en slik gruppe kaller vi da for en byte. Så det er forskjell på en bit og en byte. Så en byte brukes da for å representere et tall mellom 0 og 254. Eller en karakter i et tegnsett. Det kan være seg en bokstav, eller ganger, eller minus, eller hva som helst. Hvis jeg drar opp her nå en sånn ASCII-tabell, så ser jeg litt hva disse ulike tallene da mellom 0 og 254 betyr. Her ser vi da en sånn ASCII-tabell, hvor vi har da verdiene her borte fra 0. Og vi ser da at hvis vi går til bokstavene, en A den har altså nummer 65 i det systemet, og består det av en rekke her på åtte forskjellige tall. Nuller og ener i en bestemt rekkefølge. Så den rekkefølge av nuller og enere signaliserer noe om verdien her borte, tallet. Så slik er alle tegn bygd opp gjennom ulike plasser her i et ASCII-kodesystem. Hvis vi ser litt på disse ulike størrelsene, så hadde vi megabyte, hvor B-en da står for byte, og M står for mega, som betyr i denne sammenhengen her da en million. Tilsvarende har vi med gigabyte. En gigabyte, det er det samme som 1000 megabyte. Så har vi da til slutt terabyte. Og 1 terabyte, det er da 1000 gigabyte. Så det er ganske store datamengder vi snakker om. Men vi ser jo at datamaskiner takler større og større lagringsmedier. Og vi kan lagre mye informasjon. Særlig bilder, musikk og filmer tar veldig stor plass. Og derfor så er det da mulig for oss å lagre store datamengder på sjøl en liten datamaskin. Vi snakker ikke bare om lagringskapasitet, vi snakker også om hastighet. Det betyr da hvor fort det går også å overføre digitale data. Det måler vi gjerne i kilobit, megabit eller gigabit per sekund.
Men altså, dette er da en hastighet som beskriver antall byte som overføres per sekund. Og når vi skriver da byte, så skriver vi det med liten b når vi snakker om hastighet. Stor byte, eller stor b, det bruker vi for byte. Hvis vi tenker på oss datalinjer som overfører 4 megabit per sekund, så betyr dette at vi kan omregne dette her og si at det er 0,5 megabyte per sekund. Fordi at vi deler da 4 millioner bit på 8, siden 1 byte er 8 bit. En annen sak som vi ofte har behov for oss å kunne litt om, det er dette med komprimering. Altså, vi ønsker oss å overføre data fra en enhet til en annen, og da har vi ofte behov for at vi gjør datamengdene så små som mulig. Altså, vi ønsker oss å pakke disse dataene sammen på en måte som gjør at lagringsplassen blir mindre. Når vi gjør det, så bruker vi ofte komprimering. Vi snakker om to forskjellige komprimeringer. Det ene er en tapsfri komprimering. Det har vi blant annet i formatene ZIP eller RARE. Med en sånn type komprimering så bevarer vi original kvalitet, og vi kan gjenskape dette etterpå. Vi har også komprimering med tap, og da betyr det at hvis vi komprimerer, så mister vi noe av informasjonen. Det er ikke alltid at det går utover kvaliteten, men jeg klarer ikke gjenskape original filformatet. Eksempler på slike komprimeringer med tap er JPG, MP3 og MPEG-2. Litt også om oppløsning. Oppløsning det bruker vi i forbindelse med bilder og video. Og oppløsning det står da for er en beskrivelse for hvor mange punkter et bilde er bygget opp med. Hvis vi tenker at en skjerm har en oppløsning på 1280 ganger 1024, så betyr det at den har 1280 punkter, eller piksler. Piksler er jo da et kvadrat bortover, og 1024 sånne piksler vertikalt nedover. Hvert punkt på en skjerm, det må kunne vise alle slags farver, men vise kun én farve av gangen. Og det er da vanlig å bruke 3 byte for hvert punkt for å lagre informasjon om farvene. Så det betyr at et bilde har da ofte 24 bit farvedybde. Altså 3 byte på hvert punkt, og 3 ganger 8 bit er 24. Når vi skal bygge opp farver, så har dette her en måte å lagre informasjon på, og det bruker det i blandingsforholdet RGB, eller rød, grønn og blå, som blander farvene med disse tre valgene.